Vi nå på Vinn idrettspark. Her kjører Innlandstrafikk et pilotprosjekt med Gjøvik kommune, Gjøvik taxi og Vinn idrettslag. Dette et pilotprosjekt som omhandler aktivitetsbasert bestillingstransport. Vi har lagd et ruteopplegg som takter mot treningstider på idrettsparken og ruter som går mer lokalt enn det bybussen gjør. Gjøvik kommune har finansiert en bookingløsning som gjør at du kan booke reisa di på PC eller mobil. Det gjør du en time i forkant av reisa, og du velger holdeplass og tidspunkt du ønsker å reise der. Vi har også bygd det opp sånn at du kan bruke ordinære bussbilletter. Kjempepositivt tiltak, tenker vi da, både i forhold til trafikksikkerhet og miljøvennlighet og så videre, og et godt tilbud til unga. Jeg opplever at de aller fleste blir kjørt med bil. Og det er begrensede parkeringsplasser. Det blir ofte kaotiske tilstander, spesielt i overgangene mellom aktiviteter. Jeg tror at dette tilbudet vil på sikt løse problemene veldig bra. Det vil avlaste mye av biltrafikken. Litt av tankegangen her også det å lære barn å reise kollektivt og lære opp fremtidige kollektivbrukere. Det ganske nytt for mange til unga, dette her, for det ikke alle som vant til å kjøre buss, har jeg inntrykk av. Men de synes det spennende, for de får et kort i hånda, de får lov til å sette teppekortet på terminalen, og de får lov til å sette seg. Da tror jeg de følger litt mestring. Det er litt sosialt at de kan reise sammen uten at nødvendige foreldre er til stede. Jeg tror så er det litt oppdraget nå for unga at de klarer seg selv.